faren min var helt fantastisk. Det var jo slik jeg gikk på Uranienborg skole, og fordi han var ferdig med sin karriere, så hadde jo han et fokus, og det var egentlig meg. Ja. Og han sto bak et tre i Uranienborgparken hver eneste dag da jeg skulle gå hjem fra skolen. Og så tittet han fram, og så så han om jeg kom alene eller med en venn eller venninne. Og kom jeg sammen med en venn, så bare ble han stående. Og kom jeg alene, så kom han fram, tok hånden min og fulgte meg over det ene lyskrysset i Uranienborgveien der, holdt jeg på å si. Fordi han var redd for bilen og sånn. Og dette skjedde. Der får vi tåre. Endelig. Sjette programmet, Kalle. Så det var jo sånn 3-4 år. Han sto der hver eneste dag.